Velkommen til årets lavterskelsending, som er en viktig del av nasjonale overdosestrategien. Sendingen er et samarbeid mellom Helsedirektoratet, Korus Øst og Korus Oslo. Jeg heter Jeanette Rundgren, og jeg skal lede dere gjennom denne sendingen. I år har vi valgt å se mer på rus i et kvinneperspektiv. Vi vet at disse kvinnene møter på mange flere barrierer når de ønsker å få hjelp med sine problemer. Forskningen, hjelpernes erfaringer og kvinnene selv rapporterer om mer skam, og de møter mer fordommer fra samfunnet. Dessuten er det på mange måter utfordrende i seg selv å være kvinne i et mannsdominert rusmiljø. I denne sendingen vil vi gjennom foredrag, reportasjer og en sofasamtale lære mer om hvordan vi kan forstå kvinner i rusmiljøet, og om hvordan vi på en best mulig måte kan legge til rette for å hjelpe disse kvinnene med akkurat den hjelpen hun trenger. Til å innlede dette temaet så har vi med oss psykologspesialist Kari Lotzius, som skal snakke om den bunnløse skammen om å forstå kvinner og rus. Den bunnløse skammen, det å forstå kvinner med en rusmiddelavhengighet, er ikke lett å forstå. Det er egentlig ikke så veldig lett å forstå seg på verden. Dette er Iben, barnebarnet mitt, som har tegnet en tegning etter at storesøster hadde bursdag. Og når jeg spurte Iben var det bra, så sa Iben det var ikke bra i det hele tatt. Det var en forferdelig bursdag. Det var sånn at ingen likte seg der. Det kan du se, mormor, på tegningene. Alle var sure. Og det var fordi at Tale, storesøster, pakket opp alle gavene alene, og vi andre måtte se på. Det var en forferdelig tid, sa Iben. Iben er godt beskyttet, fordi at hennes urettferdighet og den skammen hun kunne kjenne på med det å ha en storesøster som åpner gavene, er veldig, veldig annerledes enn den skammen hundrevis, tusenvis av de kvinnene som i dag sliter med en alvorlig rusmiddelavhengighet i Norge og Europa og resten av verden. Moderne behandling, det er sånn, hva er det vi vet om dette? Har vi forsket noe på dette med kvinner og kjønn? En gang for 10 år siden, 15 år siden, så var vi litt interessert i hvordan hadde disse damene det? Hadde de det bra? Hvordan var det å være for de å være i behandling sammen med mange menn? Og vi skjønte at dette var ikke bra, og vi måtte gjøre noe. Vi har til og med hatt en stortingsmelding som sa at vi må ta hensyn til kvinner og kvinners særskilte behov. Vi hadde meldinger. Ingenting har skjedd. Så på forskning, så sorry folkens, vi vet veldig, veldig lite. Det er nesten ingen gode studier som sammenligner kvinnespesifikk behandling med vanlig behandling. Vi vet ikke hva som heller er bra for kvinner. Ikke på forskningsmessig, så der har vi veldig lite belegg å slå i bordet med. Men vi vet noe med den kliniske erfaringen, og de av oss som har jobbet lenge i dette feltet vet hvor utrolig trasig det er for en kvinne å være en av tre i en gruppe på 7, der de andre er menn. Og hvordan å være i mindretall i et system der du blir ikke sett og ikke forstått. Så klinisk vet vi det, og vi vet også av klinisk erfaring at lager du gode kvinnetiltak, så står kvinner lenger i behandling, de har en mye større opplevelse av at behandlingen er bra for dem, og det er lettere for dem å komme tilbake hvis de skulle få et tilbakefall. Og så er det noe med det etiske, som jeg tenker det trumfer alt. Etikk trumfer forskning. Og i den etiske delen av dette, så er det det viktigste største spørsmålet vi alle skal stille oss. Ville du ha mottatt den behandlingen vi i dag gir til kvinner med rusutfordringer i Norge i dag? Jeg ville ikke gjort det. Jeg tror nesten i alle av de behandlingsinstitusjonene jeg kjenner til. Jeg ville ikke sitte i. Vi vet i dag at prosentandelen kvinner og menn er 30-70. Sånn har det vært i årevis. Ville du ha vært en av disse kvinnene som satt i en gruppeterapi med 10 stykker, 7 menn, 3 kvinner? Du er en av de som ble seksuelt misbrukt når du var 7 år, begynte med rusmidler når du var 12, hadde en prostitusjonserfaring når du var 15-20 år. Akkurat nå så lurer du på om det er noe feil med underlivet ditt. Du har en utflo som lukter ille. Ville du ha sittet i en gruppeterapi med 7 menn og fortalt om dette? Jeg ville ikke gjort det. De som ville gjort det, ville gjerne ha en mail fra, slik at jeg får høre hvordan det ville ha vært opplevdes. De aller fleste av oss ville det ikke.
Og når vi som er behandlere, vi som er på en måte tilretteleggere for behandlingsapparatet, ikke ville hatt den behandlingen, så er det ganske spesielt at vi sier at de mest sårbare av våre, de skal bli utsatt for denne behandlingen. Så det beste etiske standarden vi skal ha, det er at hvis du skal ha en behandling som er god nok, så skal du ville kunne motta den selv. Eller du skulle kunne gi den til datteren din eller til moren din. Jeg tror at svaret på kvinnebehandling i Norge i dag er ganske nedslående. Vi skal ha en teoretisk fundert behandling. Moderne behandling skal ha en teori. Vi skal vite noe om rus. Vi skal vite noe om tilbakefall. Vi skal vite noe om hvor vanskelig det er å bli rusfri, hvis det er det som er målet. Vi skal vite noe om at folk er forskjellige. Vi har alt for lite også fokus på kultur. Og så må vi skjønne skam hvis vi skal jobbe med kvinner og rusmiddelavhengighet. Og vi må vite at vi er nødt til å lage spesifikke program. Og vi er nødt til å bruke ulike teknikker og metoder. Vi må ha en stor variasjon. Men bakteppet på denne variasjonen skal alltid være det kvinnespesifikke. Så kan vi jo lure på hvorfor det ble sånn at kvinner forsvant en gang på 80-tallet, 90-tallet. Var det fordi at vi tenkte at vi var så likestilt, eller at vi var så kjønnsnøytralt, eller at vi ble så opptatt av diagnoser og individuelle løp at ikke vi så det særegne som ligger i denne kjønnsrollemønsteret i det å være en kvinne med rus? Vet ikke hva det er, men at vi har på en måte stått stille, det er det aller mest viktigste utfordringen vi har, og noe av det aller viktigste vi må jobbe med fremover. Jeg ønsker meg en ny stortingsmelding med akkurat fokus på dette. Hvordan ivaretar vi de sårbare? Og det vi vet fra kvinner er jo denne, for Anta har jo denne fantastiske beskrivelsen av venninnen sin, og det hun beskriver, det er jo noe av det som mine pasienter forteller om i årevis. Det er den der utrolige, jævlige, indre følelsen av at du nesten eksploderer. Men det eneste du har lært deg, det er å beherske deg. Det er som Ferrante sier, å vente tålmodig til alle kjensler imploderer og kommer ut som en dempet stemme. Det er det der akkurat passe. Vi skal være akkurat passe sexy, akkurat passe utfordrende. Vi må ikke være aggressiv, vi må ikke være en som inviterer til noe som ligner på dominans, heller ikke i 2021. Og det er noe problematisk her, både fordi at vi kvinnekroppen har en annen toleranse for rus. Så i dette såkalte likestilte bildet vårt, så vet vi at lik inntak av rusmengder gjør større skader på kvinner, og vi får også en høyere, for eksempel, promille på lik inntak. Så vi er mer sårbare i forhold til rus. Og så er vi fremdeles, er det vi som har ansvar for relasjoner. Og det er en sånn dobbelt trøbbel. Sånn at mine pasienter, når de kommer, så sier de, en ting er jo å skulle si, Kari, at jeg har en avhengighet. Men mye verre er det å si, jeg greier ikke å ta vare på relasjonene mine. Jeg fikk ikke til det der å være mamma, eller være god søster, eller være god datter. Og den skammen, den er sterkere hos kvinner enn hos menn. Jeg vil ikke sette kvinner og menn opp mot hverandre, si hvem som har det verst og best. Men det er forskjellig, og vi har forskjellige utfordringer. Og det relasjonelle perspektivet hos kvinner er fremdeles sterkere enn det er hos menn. Og det er mer skambelagt. Det er lettere å være en mann med en rusutfordring enn det å være en kvinne med rusutfordring. Og hvis dere lurer på om det er tilfelle, så kan dere ta dere en runde rundt på ulike institusjoner og snakke med disse damene om hvordan det er å være innlagt der, hvordan det er å få diagnosen der, hvordan er det å få barnevernet på besøk, hvordan er det å bli diagnostisert og kartlagt. Og så vet vi at kvinnerollen den både beskytter, men den også utstøter. Den beskytter ved at har du et godt nettverk og kvinner rundt deg, så er du mer beskyttet fordi at grensen for hva du kan gjøre, avviker på hva du kan gjøre, er lettere at jentegrupper regulerer deg inn i. Men hvis du går ut av dette nettverket og du blir annerledes, så er kvinnerollen den som også utstøter mer. Så har du et avvik, så blir det enda verre, og du blir enda mer ensom. Og jeg vet om mine pasienter, når de beskriver livet sitt, så kan de si, jeg var sånn annerledes. Jeg var annerledes enn alle de andre. Det var vanskelig å være sammen med mammaen min. Jeg hadde få nære venninner. Og allerede sånn på barneskolen, sent på barneskolen, ungdomsskolen, så skjønte jeg at den der jentekodeksen, den fikk jeg ikke til.
Og så var det å bli litt sånn utenforskapet, litt på siden, litt annerledes. Denne liksom silkemobbinga som de beskriver til disse jentegjengene gjorde. Og så var det å trekke ut av det sosiale nettverket, Og så var det å finne noen andre. Gjerne en eldre mann, en eldre gutt, en eller annen på en bystasjon som kanskje prøvde hasj for første gang. Og så starter denne, jo mer ut du er, jo mer inn blir du i forhold til marginalisering. Og så er det at rusbehandling er ikke tilpasset kvinners behov. Det er veldig få institusjoner i Norge i dag som sier at vi har en kvinnespesifikk behandling. Vi er opptatt av kvinner og kjønn. Vi er opptatt av en feministisk tenkning. Og for å kunne ivareta mange av disse kvinnene, så mener jeg at du må ha det perspektivet i bunn for at du skulle kunne gi en fullverdig behandling. Og så vet vi stigmaet. Vi vet at stigma er ikke bare kvinner og rus, men kvinner, rus og fengsel. Det er få ting du kan være mer, på en måte lavere på den sosiale rangstigen enn akkurat det. Og så er det sånn, hvordan er det vi gir de tilbudene, kvaliteten i de tilbudene vi gir til kvinnene våre, både i behandling og i dette med forvaring eller fengsling. Og så vet vi at vi diagnostiserer mye lettere kvinner som er dominante. Bråkete kvinner får lettere en diagnose enn de unnvikende snille som sier tusen takk for hjelpen du har fått. Vi liker ikke aggressive kvinner, det gjør vi heller ikke. Vi kan si at vi er likestilt, men vi liker det ikke. Mye lettere å gi dem en diagnostisering, og det er interessant at vi lettere tvangsbehandler rusmiddelavhengige kvinner enn hva vi gjør med menn. Og dette er både nasjonalt og internasjonalt en nobody knows why. Vi aner ikke hvorfor er det sånn. Jeg har vært i dette feltet i 25 år. Disse tallene er helt stabile. Og gudene vet hvor blir de av de kvinner som skulle ha vært innenfor TSB, som er en annen plass. Fordi at vi vet jo at inntak av rusmidler i jentepopulasjon, kvinnepopulasjon, har økt. Frivillig behandling i rusfeltet, så er fremdeles 30% innlagt kvinner, 70% menn, mens på tvang så er det 60-40, og denne tvangen tar ikke med gravide, sånn at de tallene, så sånn sett er tallene enda høyere. I frivillig psykisk helsevern er det motsatt, 8% er kvinner, 20% er menn. Og igjen så er det sånn at her er tvangsbehandlinger av menn mye høyere enn hos kvinner. Sånn at det vi i hvert fall kan konkludere med, det er at i helsevesenet så er det sånn at de av pasientgruppene vi kjenner minste, tvangsbehandler vi mest. Og det er en viktig faktor i forhold til en diskusjon om hvordan vi skal designe behandlingen vår fremover. Det vi vet er at kvinner som har en rusmiddelutfordring har veldig ofte alvorlige traumer bak seg. Store skader fra tidlig av i voksen alder. Vi vet at de aller fleste har en utrygg tilknytning. De har hatt det jævlig som små, har lært seg at verden er farlig, og det er ingen grunn til at de heller skal stole på noen av oss andre. Så i møte med oss så vil de ofte være distansert, de kan være litt paranoid, og med veldig god grunn. Og så vet vi at selvforakten, selvhatet, det å ikke være god nok. Som en pasient sa til meg, når barnevernet kom og tok ungene mine, for det de sa var at hvis jeg ikke sluttet å ruse meg, så tok de det. Og jeg greide ikke å slutte å ruse meg. Det var da jeg kjente, jeg elsket jo ungene mine, men gud hvor jeg hatet meg selv. Og så vet vi at det er denne relasjonelle kompetansen som jeg snakker om, altså du kan være hva som vil i denne verden som kvinne, direktør, en whatsoever, men du er ikke ordentlig kvinne hvis ikke du greier å ta vare på relasjonene dine. Er du god nok mor? Er du god nok søster? Er du god nok i forhold til å ha en relasjonell kompetanse? Og vi vet også at behandlere, når de møter kvinner, i mye større grad har fokus på kvinners relasjonelle kompetanse, mens når vi møter menn, så har vi mye større utfordringer på fokus på hva vil du for din egen del, hvordan ser verden ut, hva har du lyst til. Så vi har også behandlingsapparatet, store filter som gjør at vi forsterker fordommene våre. Og så vet vi den der følelsen som jeg sa, det å være annerledes, ikke passe inn, alle de tingene det er, så vanskelig det er. Og så vet vi at det å være rusavhengig eller ha en rus, altså ha høy promille eller stort inntak av rus, gjør at kvinner i stor grad utsettes for
vold, mishandling og ikke minst i forhold til dette med voldtekt. Og det litt sånn, som mine pasienter sier, etter første voldtekten, så var det sånn, det min feil. Jeg skulle vært annerledes. Og det ganske absurd at jeg har pasienter som sitter med store skader utført av andre, og så det mine pasienter som sitter og skal ha behandling. Det jo ikke de som syke, det jo ikke de som skulle hatt behandling. Det var noen helt andre som skulle hatt behandling. Og da vet vi, som jeg sa, at dette med kvinnerollen, vi vet det, den utstyr og den beskytter. Og så vet vi dette med tilleggsproblematikken. Og hvis vi tenker hva kom først, høna eller egget, så kom høna først. Alle disse pasientene mine, de har hatt et problem tidligere. Det livet deres bestod av overgrep, mishandling, misbruk. Så det var en innmari god grunn til at de ruset seg. Jeg har ikke møtt en eneste kvinne som jeg tenkte, Gud, det var merkelig at du skulle få et rusproblem. Aldri møtte, og jeg har aldri møtt en kvinne som sa til meg, du vet at jeg hadde som ambisjoner som 12-åring, at når jeg ble 30, da skulle jeg bli rusavhengig. Jeg skulle bli sånn ekte narkoman her da, eller jeg skulle få skrumplever. Aldri møtt noen kvinne sagt det. Men jeg har møtt disse kvinnene som sa, vet du hva, Kari, når jeg var 15 år, jeg røyket hasj for første gang, så tenkte jeg det at nå er normal. Sånn er det å være vanlig menneske. Så tenkte jeg det at dette er noe jeg skal fortsette med resten av livet. Fordi at hennes historie handlet om så mye trauma, at det var ikke mulig å kunne fungere på det på en normal, skikkelig måte. Og så vet vi noe annet. Det det rare med dette her, at ikke vi greier å tenke kjønn enda behandlings... Altså, forskningen vår er veldig kjønnsdelt. Det blå, altså den som med blå skrift her, der N, altså personer som det blir forsket på, menn. Mens de røde, der personer forsket på kvinner. Og det dere ser her at i rusfeltet, det brukes masse motiverende intervju, der det stort sett menn vi forsker på. Mens resten så forsker vi jo på kvinner, men likevel så greier vi ikke å si, det noe særskilt med menn med angst versus kvinner med angst? Det noe annerledes for en mann som har en psykisk problem, eller kvinner med en rusproblem? Vi greier ikke denne håndteringen, enda forskningen vår, den veldig kjønnsdelt. Vi tror at vi kjønnsnøytral, det vi ikke. Vi vet at barrierer for kvinner mye vanskeligere for å ta kontakt med behandlingsapparatet. Så de av dere som har en institusjonsplass med en ledig seng, to pasienter står og venter, den ene en mann, den andre en kvinne, så skal du alltid velge kvinner først. Det fordi at hun har større barrierer for å komme inn til behandling. Hun har ofte mye mindre støtte i familien. Og det kompliserte henvisninger som gjør at veldig mange av disse kvinnene her, de greier ikke å ta kontakt med oss. Og de tar heller ikke kontakt med oss også, fordi at det de opplever at de ikke har et rusproblem, men at de har en angst, at de har en depresjon, at de har en søvnforstyrrelse. Men i mye større grad med på at jo, det inntaket her, eller den hasjrøykingen her, det kanskje ganske ikke bra for meg. Men de aller fleste kvinner tenker ikke sånn. De tenker det angsten min, det det at jeg ikke får sove, det alle traumene mine. Og hvis vi ikke greier å fange opp rusen da, så vet vi også at de havner ikke i TSB, de havner en annen plass. Og så kan en jo tenke, hvis du da havner i en TSB og du får behandling sammen med andre menn, så vet vi at i de møtene blir kvinner mer passiv. Du kan risikere å møte tidligere voldsutøver, halliken din, eller du kan gå inn i nye destruktive relasjoner. Og jeg tenker at det offentlige, vi har et etisk ansvar for å beskytte kvinner fra nye volds- og overgrepsproblematikk. Og mener vi at vi har det, så må vi rekonstruere og omkonstruere den behandlingen som vi har i dag. Spesifikk behandling, forskning som jeg sa, det noen studier, det ikke mange, men det noen studier, men alle studiene som av god og dårlig kvalitet, så det sånn at kvinnespesifikk behandling bedre for kvinner enn kjønnsblandet behandling. Så det litt sånn da at hvis du hadde en kreftmedisin som virket bedre, virket bedre enn en annen, så ville det vært veldig rart hvis legen sa at du skal få den nest dårligste. Du får ikke den beste kreftmedisinen, du skal få den som nest best. Fordi at tenker vi at det bra for oss, for vi tenker at sånn skal vi ha det hos oss. Det hadde aldri gått. Men i rusfeltet så kan vi tillate det, og vi kan tillate å si at jo, vi vet at kvinner får dårligere behandling enn menn. Det vet vi, og vi lar det gå. Sånn at i verden fremover så det noe med at dette feltet, vi må åpne opp de lukka rommene. Vi må se hva driver vi på med.
Vi må øke forskning, vi må øke kompetansen vår, og vi må få mye sterkere brukerstemmer inn i dette feltet som sier noe om opplevelsen sin av å være i behandling og det å ha en rusmiddelutfordring. Så må vi jo tro på at behandling virker. Vi vet den virker. Vi vet at behandling både virker og skader. Stort sett så virker den. Og vi må tro på det. Og vi må tro på at vi har et hjelpeapparat og det nytter å søke hjelp til. Og så må vi ha det aller, aller viktigste. Som jeg sa, det er ikke godt nok for datteren din. Det er ikke godt nok for pasientene dine heller. Og så vet vi, avslutningsvis, at kvinner som får sin egen behandling har bedre effekt. De står lenger i behandling, og de er mer tilfreds. Dette er forskning som vi lærte på 70-tallet med Edle Ravndal. Vi har visst det hele veien. Vi har visst det nå i 30 år. Det er kanskje på tide å begynne å ta konsekvensene av den lærdommen vi har. Helt til slutt så skal jeg si noe om disse apekattene her, som er ganske kul. Stort sett er jo apekatter veldig aggressive, og de er styrt av patriarkalske systemet, apekattmenn som leder det. Denne gruppa her styres matriarkalsk. Bonobo-apekattene styres av kvinner som er i ledelse. Og det som skjer i mannemiljøet med apekatter, når det blir krig, så tar en liv av hverandre og slåss. Det denne gruppa her gjør, er at når konflikten blir veldig stor, og det er veldig sånn øker opp at nå kan det hende at det blir en katastrofe, så har de gruppe sex. De har sex med hverandre, hele gjengen. Og det de da gjør, er jo at de tar ikke liv av hverandre, men de reproduserer seg. Mye mer effektivt og mye mer nyttig. Nå vet jeg ikke om hvis kvinner overtok verden, om det ble sånn, men det er i hvert fall et hint på at det ikke er så dumt at kvinner skal lede. Det er heller ikke så dumt å tenke på at kvinner skal få sine egne tilbud på sine premisser, og at det er de som skal bestemme innholdet i den behandlingen. Så takker jeg for meg. Takk og takk. En som har skrevet sin masteroppgave om kvinner i rusmiljøet er kriminolog Øystein Brun Eriksson, som i dag er stipendiat ved Senter for rusavhengighetsforskning. Vi skal nå få høre Øystein snakke litt om sine funn fra masteroppgaven «Levde liv, marginalisering og mestringsstrategier». Yes, da har jeg fått æren av å holde en forelesning basert på min masteroppgave i kriminologi, kvinner i rusmiljøet, levde liv, marginalisering og mestringsstrategier. For å gjøre forelesningen så relevant og spissa som mulig for lavterskelkonferansen, så har jeg formulert et par forskningsspørsmål eller temaspørsmål som på en måte skal være den røde tråden i denne forelesningen. Det kan livserfaringer, sosialt miljø, makt og kjønnsrelasjoner fortelle oss noe om rusavhengige kvinners handlingsrom for mestring i hverdagen? Og hvilke implikasjoner kan dette ha for arbeidet med marginaliserte grupper? Så det er utgangspunktet her, og før vi hopper dypt inn i materien, så ønsker jeg å ta litt om bakgrunnen og en litt sånn begrepsavklaring av noen av begrepene jeg kommer til å bruke en del i denne forelesningen. Og det første jeg vil ta opp er den dikotomien mellom passive offer og aktive subjekter, som jeg anser som veldig relevant for sånn arbeid med marginaliserte grupper, og kanskje spesielt når det gjelder da, rusavhengige kvinner. For rusavhengige kvinner har tradisjonelt sett blitt beskrevet som passive, dobbeltavhengige, dobbeltavvikende og som mindre kapable aktører i litteraturen, tradisjonelt sett. Når vi da snakker om dobbel avhengighet, så er det sånn som sammenlignet med menn, så er de blitt beskrevet som avhengige av rusen, mens kvinnene er blitt beskrevet som avhengige av rusen, men også avhengige av en mannsfigur som på en måte supplerer det med rus, og som kontrollerer livene deres. Når det gjelder dette med dobbel avvikende, så sammenlignet med menn igjen, så er de hvis du er rusavhengig, så har du gjerne blitt beskrevet som en form for avviker, mens for de kvinnelige aktørene så er det en dobbel avvikenhet, fordi at de er både rusavhengige, men de på sin feiler i å leve opp til de sosiale forventningene knyttet til femininitet og kjønn. Sånn at, som følge av alt dette, er det en veldig sånn dehumaniserende måte å beskrive folk på, og som på en måte er en sånn ekstra marginaliseringsfaktor for marginaliserte
rusavhengige kvinner. Heldigvis så har dette med årene blitt noe justert, og med fremveksten blant annet fra feministiske teoriretninger, så har det akademiske fokuset blitt løftet og se mer på faktorer som kjønn, kjønnsrelasjoner og makt- og undertrykkelsesstrukturer i samfunnet. Sånn at når jeg bygget meg ut på å skrive denne masteroppgaven, så var det en av linsene jeg brukte når jeg fortolket datamaterialet som jeg da holdt på å si skapte med intervjuobjektene mine. Og det handler om, skal man forstå marginaliserte grupper som noe annet enn passive offer for undertrykkelse, så må man forstå dem med utgangspunkt i deres liv levd i opposisjon og motstand. Så det er på en måte noe jeg ønsker at vi tar med oss fra nå og utover i denne forelesningen, når vi skal få høre hva det er jeg er kommet fram til. Da. En annen begrepsavklaring, det handler om femininitet og maskulinitetsformer, og dette er begrepet jeg har lånt fra konseptet doing gender, eller å gjøre kjønn, og det beskrives som sosiale handlinger knyttet opp mot gitte forventninger til samfunnets kjønnsroller. Og disse er med på å bidra til å reprodusere de sosiale hierarkiene, strukturene som er i samfunnet. Og det mener jeg er veldig relevant for arbeidet med mennesker i marginaliserte miljøer og i rusmiljøet, som jeg skal snakke mer om senere, så tror jeg man ser denne dikotomien mellom maskulinitet og femininitet som veldig hard og tydelig avskilt, nettopp som følge av subkultur, gatekoder og så videre. Så det er litt avklaring rundt de begrepene der. Så la oss gå videre. Den metodiske tilnærmingen i denne masteroppgaven, jeg intervjuet kvalitative intervjuer, 9 kvinner i rusmiljøet. Alle var på intervjutidspunktet i aktiv rus, og kvinnene var mellom 19 og 51 år gamle. Dette er kvalitative intervjuer. Det jeg har gjort er jo jeg har intervjuet dem hvor tematikken har vært deres livsløp, livserfaringer, deres levde liverfaringer. Vi har kategorisert da hovedtemaer og tematikk som går igjen i de forskjellige historiene. Så vi nærmer oss litt det, går inn på det nå. Jeg er også med rusmiljøet her, fordi det har vært en sånn kombinasjon av de levde liverfaringene og det aktørmessige. Hva er bakgrunnen? Hva er bagasjen til disse kvinnene, hva er det de har med seg gjennom livet, og møte med rusmiljøet, hvor jeg har forsøkt brukt både intervjuene med disse kvinnene til å beskrive rusmiljøet, men også litteratur knyttet til Bourdieu og sosiale rom og en del av disse undertrykkelsesfaktorene som ligger i et sånn type sosialt rom. Så vi starter med de levde liverfaringene til disse kvinnene. Temaer som går igjen, det er marginaliserte oppvekster, og under her så ligger overgrep, det ligger vold, det ligger dype mentale utfordringer blant omsorgspersoner, og det er tydelig marginaliserte oppvekster, og dette er sånne vilkår som man gjerne ofte setter i sammenheng med senere opplevelser av marginalisering, vold og rusproblematikk. Og som vi ser av de neste kurvepunktene, så er jo vold, overgrep, traumer, skader av forskjellige nivåer som også går igjen gjennom livene. Sånn at dette er historier av ekstrem karakter og erfaringer som jeg mener er viktig å ta med inn i ligningen. Når vi da skal også gå videre og se på hvordan relasjonene og omstendighetene og de sosiale interaksjonene i rusmiljøet er, og hvordan det også påvirker, da, som jeg vil argumentere for, kvinnene og de feminine aktørene i disse miljøene i negativ grad. Så la oss se på rusmiljøet. Historien om Oslos rusmiljø startet vel på 60-tallet på Nisseberget, da folk fra Flower Power-bevegelsen samlet seg for å røyke hasj. Siden den tid så har scenen blitt langt mer kompleks, det er kommet tyngre stoffer, og det er en del helsemessige og sosiale problemer som preger miljøet.
Jeg har disse tre kulepunktene i et forsøk på å beskrive kompleksiteten i rusmiljøet og hva som på en måte preger aktørene i miljøet. Det jeg har skrevet at det er en omreisende scene. Det handler om er at siden 60-tallet, siden starten da av disse rusene, så har Oslos rusmiljø blitt flyttet på. Det har vel hatt en 10-12 forskjellige geografiske steder siden den tid. Og grunnen til at miljøet flyttes på er jo at det ikke er ønsket i byrommet av flere grunner. Blant annet fordi det foregår ting vi som samfunn mener at ikke er moralsk riktig. Det er rusbruk, det er kjøp og salg av rusmidler, og det er også et miljø for groben for annen kriminalitet med enorme svarte økonomiske interesser og så videre. Sånn at fra tid til annen så kommer myndighetene, politiet og løser opp miljøet og forflytter det og prøver å gjøre det litt usynlig for i bymiljøet rett og slett. Denne eksklusjonen og denne forflytningen og disse inngrepene til politiet, det er med på å skape frykt og uro i miljøet, som igjen bidrar til ytterligere altså usikkerhet, vold, frykt og helsemessige problemer for enkeltaktørene. Men så er det sånn at det også er medborgere, altså beboerforeninger ønsker ikke å ha miljøet i nærheten, har vi sett en del eksempler på de siste årene, og også lokale næringsdrivende ønsker heller ikke å ha dette miljøet i nærheten. Sånn at det er en sånn stigmatiseringsprosess for aktørene i miljøet, selv om det på en måte er miljøet vi ønsker å ikke skal ha synlig i området, så går det også utover da aktørene som gjennom en stigmatiseringsprosess, hvor de blir stigmatisert, føler seg stigmatisert, og igjen som liksom går utover en del av disse sosioøkonomiske faktorene. Og det blir grobunn for subkultur, det blir grobunn for opposisjonskultur mot det konvensjonelle samfunnet, og man ser gjerne at i sånne type miljøer så etableres det gatekoder og forskjellige da kjønnsidentiteter som gatemaskulinitet som det mest aktverdige i et sånt type miljø, der maskulinitetsformer med voldspotensial gjerne står høyest i hierarkiet, med femininitet som det motsatte og lavest i dette hierarkiet. Og dette kanskje får enda bedre grobunn nettopp fordi at rusmiljøet også er såpass kjønnsskjevt, hvor det er cirka en tredel kvinner. Jeg har et eksempel på dette i datamaterialet mitt, og der er det en som heter Sofie, som forteller om hvordan det at hun ble beskyldt for å ha brutt en av de tydeligste gatekodene, det å tyste til politiet, ble beskyldt for det, hvor hennes femininitet og seksualitet brukes mot henne av en sånn av en aktør da, som benytter seg av denne gatemaskuliniteten. Og det må jeg også si at gatemaskuliniteten, det som settes pris på blant det gatemaskuline, det er vold, det er penger, det er undertrykking av kvinner, og det er hyperseksualitet og heteroseksualitet. Da. Og her er jeg jo da med Sofie, eksempel på hvordan hennes seksualitet trues med å avstraffe nettopp det at hun har brytt en av disse gatekodene. Så hun forteller at han prøvde å true meg til å ligge med ham, men da var jeg sånn, nå må du faen meg skjerpe deg. Du får tro hva du vil, men jeg har ikke sagt noe til politiet. Du får rett og slett bare drepe meg. Sofie forteller at hun kommer seg ut av denne situasjonen senere i intervjuet, men hun anerkjenner at hun ikke har fysikken til å kunne slå seg ut av situasjonen, og hun ser ikke det som et alternativ til å ringe politiet, for det var nettopp det, den beskyldningen som fikk henne opp i stry i utgangspunktet. Så det hun forteller, at hun må klare å manøvrere disse gatekodene gjennom å ha en eller annen form for kløkt, en ekstra smartness. Hun forteller at hun må være ekstra forsiktig og mer kalkulerende i miljøet og møte med den sosiale omgangen i miljøet, og det kommer til å si litt om at det er en av disse mestringsstrategiene som jeg mener er tilgjengelig da for kvinner i dette rusmiljøet. La oss oppsummere litt.
et stigmatisert rom med marginaliserte aktører. Det er overrepresentasjon av sosiale og helsemessige utfordringer i rusmiljøet. Det er eksklusjon fra storsamfunnet. Kjønnsskjevhet og stigmatisering argumenterer jeg for at de grobunn for maskulinitetsformer med voldspotensial, hvor femininitet avfeies som det motsatte av maskulinitet. Så må vi huske at femininitet og maskulinitet, det er ikke merkelapper som er fast sydd på de forskjellige kjønnene, men det er de sosiale forventningene da knyttet til kjønnene. Så det er en sånn ekstra faktor som jeg mener at de feminine aktørene må ta hensyn til når de skal manøvrere seg i et sånt type sosialt rom som er marginalisert, slik som rusmiljøet jo er. Ok, men hva skal mestres, og hvordan håndtere det? Vi hopper videre til det, og her er jeg også kategorisert ut fra historiene til kvinner jeg har intervjuet, hvor frykten for vold og overgrep er noe som ligger der latent, og som de hele tiden må forholde seg til og prøve å håndtere. I tillegg går vi litt under det, forholde seg til nettopp gatekoden og kjønnsskjevheten, litt som vi så at Sofie beskrev i stad. Så det er de mer sånn, jeg håper å si, fysisk-sosiale interaksjonene i miljøet som er utfordringene der. I tillegg så er det å skaffe seg medisin. De fleste av de i intervjuene mine forteller om sitt rusbruk som selvmedisinering, i mangel på noe bedre, og i mangel på flere beskriver at de møter, har litt utfordrende møter med helsevesenet og systemet. I tillegg så er det den nederste her, som også er veldig interessant, sånn at det er utfordring med å leve med seg selv og sin selvforståelse, og det tror jeg handler i stor grad om disse igjen sosiale forventningene knyttet til rusavhengige kvinner som svært marginaliserte, som passive, som vi gjerne lærer om både, som jeg sa, fra gammel litteratur, men også i populærkulturen og så videre og så videre. Sånn at som en veldig marginalisert aktør, så må du på en måte, for å kunne akseptere og leve med den identiteten du har fått og forventet av deg, så må du på en måte prøve å jobbe med identiteten for å prøve å klatre oppover i hierarkiet og forstå deg selv som mer aktverdig enn det kanskje samfunnet gjør. Så dette er noen av, klart de har mange flere utfordringer enn dette i hverdagen, men dette er noen av de som går inn i hvert fall dette datamaterialet. Og ut fra det så har jeg prøvd å identifisere mestringsstrategier som møter noen av disse utfordringene. Og det jeg tror vi skal være litt oppmerksomhet på, er at dette er mestringsstrategier og handlinger som nok også kan oppfattes som kanskje passive og kontraproduktive, men som i hvert fall jeg, som jeg observerer og mener at er effektive for i nuet. Så la oss se på det. Når det gjelder de sosiale interaksjonen og det å være i miljøet med frykten for vold og overgrep, forholde seg til gategoder og kjønnsskjevhet, så mener jeg at flere av dem prøver å benytte seg av, til tross for manglende handlingsrom, å handle på og forhandle disse kjønnsrolleidentitetene. Og da er det for så vidt tre forskjellige varianter av det som jeg identifiserer i datamaterialet mitt, som disse forskjellige kvinner snakker om. To av dem handler om å på en måte ta i bruk det faktum at femininiteten ikke er verdsatt i noe særlig grad i miljøet. Den ene er kalt for å omfavne femininitet. Og det handler litt om det som vi så igjen, som jeg siterte Sofie på, hvor det å vise kløkt, en sånn form for smarthet, jeg har sett referanse på kvinnelig list for å klare å unngå å havne opp i stry, som en av disse strategiene. Ser ut til å fungere greit nok, i hvert fall i Sofies historie, som forteller at hun klarte å manøvrere seg unna vold gjennom å gjøre det. Men jeg tror at litt av utfordringen med å mestre disse utfordringene på den måten, er at det kan maskere litt de undertrykkende systemene som ligger latent, og reprodusere de. Det neste ser vi utnytte sin femininitet, og den også tror jeg vi fort kan minne om dette med det passive offer versus det aktive subjekt, i den grad at
flere av disse kvinner snakker om at det å alliere seg med en mannsfigur, det å ha en nær relasjon enten til en som selger eller bare en som kroppsliggjort rent fysisk har mer gatekapital og som derav også lettere kan mestre en del av den kulturen som er i et sånt miljø. Det å alliere seg med en sånn en, om det er et kjæresteforhold eller nært vennskap, så ser det ut som at det er aktive handlinger fremfor at det er mannen som på en måte utnytter og kontrollerer disse kvinnene. Så er det jo selvfølgelig, må inn i regnestykket selvfølgelig bare nærhet og kjærlighet og alt det der, men jeg tror at der hvor vi som hjelpeapparat kanskje av og til ser at en kvinne er i en voldelig relasjon for eksempel, og vi ikke kan fatte at hun kan finne på å dra tilbake og ikke bryte opp, så er det fordi at det er ikke så svart-hvitt som man tenker ved første øyekast. Og den siste av disse, det er å adoptere maskulint voldspotensial. Det er også noe vi kjenner fra annen litteratur i gjengforskning i statene blant annet, hvor det er kvinner med i disse miljøene, hvor de gjerne ofte adopterer mer nærliggende maskulinitetsformer enn tradisjonelle femininitetsformer. Og Line er en som snakker om dette i mitt datamateriale, hvor hun forteller om at for å håndtere denne frykten for vold og overgrep, så gjør hun motstand og svarer ved å vise et voldspotensiale og spille på frykt. Og hun forteller det at hun har kastrert torpedoer opp igjennom for å vise et eksempelsett, statuere eksempler. Men hun forteller også at hun på sett og vis må overkompensere for å kunne høste inn disse gatekapitalvariantene, nettopp fordi at forventningen til henne som kvinne er at hun er passiv og feminin. En annen interessant ting som Line forteller om er at hun er også mor, og hun har ikke full omsorg for barna, men hun har av og til sånn at hun kan møte barnet sammen med barnevernet. Og da er hun nødt til å forhandle, hun er nødt til å hoppe fra en diskurs til en annen, hvor hun må prøve å, i møte med barnevernet og barnet, må heller ty til femininitetsformer og prøve å oppnå det gode moridealet, sånn at da nytter det ikke for henne å ha voldspotensial og spille på frykt. Da må hun ned og jonglere, og hun må ut og tilpasse seg situasjonen hun er i. Så igjen, dette her mener jeg er faktorer som må legges til i ligninga for feminine aktører og kvinnene i rusmiljøet, sammenlignet med en del av mennene i rusmiljøet. Så er det mestringsstrategier naturligvis knyttet til de to nederste, som ikke er like kjønnsrelatert, sånn jeg ser det. Rusen som medisin og identitetsarbeid, jeg mener at de er litt like, fordi de fleste av disse kvinner de snakker om sitt rusbruk, så er det snakk om medisinering, selvmedisinering som følge av traumer, som følge av skader og behov for å gjøre kroppen og sinnet mer friskt. Men de forteller også om utfordrende møter med hjelpeapparatet. Historie om systemsvikt, og jeg tror dette også henger litt sammen med at rusfeltet på sett og vis faller mellom stoler, mellom det juridiske og justisen og helse, hvor man opplever kanskje møte med velferden som veldig sånn, ja, kontrollvirksomheter, og at man ikke alltid er enig i de medikamentene man mener at man selv skal ha, og da ender det gjerne med at de er nødt til å dra ut på gata igjen og ned i miljøet for å kjøpe seg medikamenter som ikke er like trygge som det man ellers ville fått i hjelpeapparatet. Så jeg tror at mange av disse strategiene kan fremstå som passive og lite strategiske, men de ser ut til å ha en umiddelbar effekt. De ser også ut til å reprodusere undertrykkelse på lang sikt. Kan fremstå som kontraproduktiv fra et konvensjonelt samfunnsperspektiv. Og jeg tror at her ligger noe av det jeg prøver å formidle, at jeg tror vi i litt for stor grad kanskje, når vi skal hjelpe disse menneskene, ser litt på konsekvensene av disse handlingene. At vi ser litt for mye på en sånn potensiell risikoadferd, som man kan tolke det når disse strategiene for mestring blir brukt. Og jeg tror at vi heller må prøve å se mer på det underliggende. Hvorfor er det sånn at disse menneskene som har opplevd så tung last gjennom livet, er nødt til å gå inn i et miljø, fortsette
slette og frykte vold og overgrep og få medisin, rusmidler som ikke er bra, og at de faktisk må ha en egen mestringsstrategi som er relatert til det å forstå seg selv som mer aktverdig enn det samfunnet gjør. Der mener jeg at en del av problematikken i dag ligger. Avslutningsvis, jeg mener vi må legge til rette for et sosialt rom som tillater større og friere handlingsrom enn det kvinner har i dag i rusmiljø og i livet sine. Jeg tror at vi må ta tak i de underliggende, undertrykkende faktorene fremfor å bedrive brannslukning på symptomnivå. Og vi må forstå hvor denne risikoadferden og disse handlingsmønstrene faktisk gror ut av. Takk for meg. Det er ingenting vi mennesker lærer mer av enn å lytte til og være sammen med mennesker som vet hvor skoen trykker. Tidligere i høst så var jeg en tur i Oslo og besøkte Janne, som jeg har kjent i over 20 år. Janne er tillitsvalgt i foreningen Human Narkotikapolitikk, og hun er også en aktiv stemme i den politiske rusdebatten. Jeg tok en prat med Janne om hvordan det er å være kvinne i et rusmiljø, og nå har jeg lyst til å vise dere litt av hva vi snakket om. Tusen takk, Janne, for at jeg har fått lov til å komme hit opp i lokalene til foreningen Human Narkotikapolitikk og snakke litt med deg om det åpne rusmiljøet, og ikke minst hvordan kvinner har det ute på gata. Og da lurer jeg på, Janne, hva tenker du gjør at det er spesielt sårbart å være jente og kvinne i et så mannsdominert rusmiljø som det faktisk er? Jo, for det første så er vi liksom, vi jenter da, vi er liksom de svake da. Vi er lette offre. Veldig ofte for mannfolk blant annet. Og kanskje litt lettere å lure. Og så det er veldig viktig å få fram fokus med kvinner i rus. For det har vært et glemt kapittel lenge. Så det vil jeg gjerne takke deg for, Jeanette, for at du tar opp. Takk for det, Janne. Når kvinner i rusmiljøet for eksempel utsettes da for vold, eller de blir frastjert noe og sånne ting, vet de da, er det da god informasjon liksom, om hvor de kan henvende seg? For vi hørte jo veldig tydelig i debatten om rusreform at det er mange kvinner, og for øvrig menn også, da, men særlig også mange kvinner som ikke tør å be om hjelp. De tør ikke å ringe politiet hvis de blir utsatt for vold, for eksempel, fordi at de er redde for denne straffen, da, fordi de selv bruker illegale rusmidler. Og frykter jo da selvfølgelig å få straff selv. Og vi har også lest og sett i forskningsrapporter at kvinner oppsøker også i svært liten grad politiet, fordi de ofte har erfaring med at de har blitt møtt på en ganske dårlig måte, da. Og at de sånn sett har ganske lav tillit til politiet. Og da lurer jeg på, Janne, liksom, hvordan du har opplevd slike møter. Liksom. Har du opplevd det som veldig diskriminerende? Og har du sett noe til hvordan andre har blitt behandlet? Sånn i utgangspunktet da, så er det jo tillit til politiet, eller mellom politiet og brukerne. Ganske tynt da. Det er ikke så mye tillit der fra før av. Og når du da liksom skjer ting som vold og voldtekter, ja, alt som er vondt og fælt da, som gjør at man egentlig bør kontakte politiet, så blir man møtt med stigma, for at det sitter liksom, ja, det er mangel på informasjon og kunnskap, rett og slett, og mange ganger empati også. Det er jo derfor ikke
man går og melder til politiet, spesielt ved voldtekter, for det havner det i retten. Hvis det kommer så langt, så blir jo vedkommende som har utøvd vold ofte frikjent. Så ja, nei, det er skammelig, rett og slett. Og så når vi snakker om pårørende også, vi er jo opptatt av pårørende, at pårørende skal få hjelp og støtte og sånn, men jeg tror kanskje ofte vi glemmer at mange av disse brukerne, kanskje også i gata, er pårørende selv da. Mange har jo mistet kanskje kjæresten sin til overdose, mange har kanskje mistet omsorgen for barn. Altså, er det i det hele tatt noe apparat som ivaretar de der ute, eller er det sånn at man må på en måte inn i en type behandling for å få hjelp til å bearbeide traumer og sorg og sånn? Eller er det hjelp å få også hvis man velger å stå utenfor det systemet da? Hvis man velger å stå utenfor systemet, så må du ha et godt hode på plass der det skal være, altså, fordi det er, du må selv, altså jeg mener at sånn, vi har utkontakten, ja, og alle disse andre lavterskeltilbudene. Det er liksom ment at de skal fange opp sånne ting da. For det at en i en familie ruser seg, har så utrolig store ringvirkninger på hele resten av familien og venner og alt sånt nå. Så det trengs absolutt et sted hvor kvinner kan gå og ja, menn for den slags skyld, og gå og få opplysning og ikke, som slipper å se sånne scener som vi ser på TV da, hvor barnevernet står og haler og drar i barnet og skal ta det fra mammaen. Men Janne, hvis du fikk vært byrådsleder her i Oslo, og du fikk bestemme, hva ville du ha satt i gang, eller hva ville du ha gjort for å bedre situasjonen til kvinner? Liksom, er det noe umiddelbart du tenker du skulle ha gjort, hvis vi nå tenker kun kvinneperspektivet her? Selvfølgelig et prosenter, som da vil si et sted hvor de som velger å prostituere seg, enten det er på nettet eller ute sånn fysisk, hvor de kan gå og få medisinsk hjelp hvis de blir utsatt for vold eller voldtekt. Og så et sted hvor de kunne få sove. For det er mange av disse jentene som jobber til andre døgnets tider enn oss, ja, vanlige folk da. Så et sted hvor de kunne komme og sove. Og så må vi jo selvfølgelig ha hatt et senter for kunnskap og informasjon. Jeg er jo stor fan av PIO, Pårørendes interesseorganisasjon. Og der trengs det mer. Sånn at pårørende kan komme og få informasjon. Og ja, hele familien samlet hadde jo vært det perfekte, liksom. Jeg kunne tenke meg et par andre lover om det tar alt for lang tid. Vet du hva, Janne? Det hadde vært helt fantastisk om du hadde blitt byrådsleder i Oslo, for det hadde satt utrolig pris på de tilbudene. Visste du at vi i 2017 fikk en egen strategi for seksuell helse? Og at et av målene der er at seksuell helse skal inkluderes i helse- og omsorgstjenestene våre. Prostitusjon, salg og bytte av sex, det er jo et tema vi i rusfeltet kanskje ikke snakker så veldig mye om. Men for mange av kvinnene så er dette en del av hverdagen og noe vi faktisk må forholde oss til. I dette programmet har vi derfor valgt å vie oppmerksomheten til nettopp dette vanskelige temaet. Og vi har fått med oss Astrid Renland, som er administrerende leder i PION, til å snakke om rapporten «Ut av sinn, ut av syne. Rusfeltets håndtering av salg og bytte av sex i rusmiljøene».
Den rusrelaterte prostitusjonen beskriver en gruppe i prostitusjon som tilhører marginaliserte, samfunnsmessig marginaliserte stoffbrukere. Det er kvinner, menn og transpersoner, skeive, alt mulig av alle kjønn, som finansierer rusbruken sin med salg og bytte av sex. Bakgrunnen for denne rapporten er jo at den gruppa her som spilte hovedrollen i politikkutformingen fra 80-tallet til 90-tallet, nei til 2000-tallet, og også var hovedgruppen av prostitusjonstiltakene brukere i samme tid, plutselig ble borte. Den forsvant ut av syne. Den forsvant også ut av sinn. Og bakgrunnen for den rapporten var jo at vi i prostitusjonstiltakene lurte på hva som skjer. Er det sånn at de som selger sex har sluttet, eller har stoffbrukere sluttet å selge sex? Er det ikke grupper lenger til stede? Og har de funnet andre måter å finansiere stoffbruken på? En annen grunn som vi også var bakgrunn for denne rapporten er jo politikkutformingen i prostitusjonsfeltet. Vi kan også si rusfeltet, fordi at det som kjennetegner politikkutformingen i begge feltene er at det som politikerne til enhver tid tenker er problem, er det som defineres som stoffbruk eller prostitusjon. I stoffbruk så tenker vi det de unge og de tunge. Alle de som er midt imellom snakker vi ikke om. Og i prostitusjonsfeltet så er det det som er på en måte koblet til andre typer samfunnsmessige politiske forhold som defineres som problem. Den rusrelaterte prostitusjonen ble borte da man fikk den migrasjonsrelaterte prostitusjonen, som da ble koblet til menneskehandel, organisert kriminalitet og så videre. Og det er ikke noe nytt, altså. Også den rusrelaterte prostitusjonen, da all oppmerksomhet ble rettet mot den, var når må ses i sammenheng med opptrapping av, altså en strafferettslig opptrapping som skjedde i narkotikapolitikken på 80-tallet. Den tredje bakgrunnen for det her er helse, seksuell helse og rettigheter. Og det er jo det at i dag så skal seksuell helse skal inn på integreres sammen med fysisk og psykisk helse i det arbeid som helse- og omsorgsapparatet gjør. Og man også er opptatt av seksuelle rettigheter for gruppene man jobber med. Måten vi jobbet med rapporten var, vi startet rapporten når pandemien satt inn. Vi hadde rakk akkurat å ha et stormøte med 44 personer som representerte 31 ulike tiltak. Og så et par dager etter så stengte samfunnet ned. Det gjorde at det satt sine begrensninger på rapporten. Blant annet hadde vi tenkt å ha en mye mer brukerorientert, altså integrere et mye mer sterkere brukerperspektiv, som ble umulig med Zoom-møter og webinarer og andre måter å intervjue folk på. Men utifra stormøtet så valgte vi da et utvalg av ansatte på ulike nivåer av tjenestiltak i rusfeltet. Og så hadde vi også representanter fra brukerorganisasjoner som ressursgruppe. Og i tillegg så intervjuet vi ProSenter samarbeidspartnere både i prostitusjon og rusfelt i Norge og i Norden. Til makkemeldingen fra feltet, da vi startet det her, så tenkte jeg at man snakker ikke om prostitusjon, ikke sant? Det er ikke tema, altså bytte og salg av sex og alt det her, det er ikke tema i rusfeltet. Og det som er interessant var at vi opplevde at jo, man snakker veldig mye om det, men det er ingen som snakker med brukerne om det. Altså det er veldig mye sånn at det er ikke forankret i det arbeidet man gjør, det er noe man snakker rundt lunsjbordet, man snakker om at man er bekymret for. Man ser på institusjoner der, på boinstitusjoner at det er mye bytte av sex, spesielt der det er blandet kjønn. Men man snakker ikke med brukerne om det. Og det som også er problemet er at man har hverken seksuell helse eller salg og bytte av sex er forankret på systemnivå. På systemnivå så tenker vi på de handlingsplanene som kommer fra Oslo kommune for eksempel, eller fra politisk nivå, eller i tjenestetiltakene eller på tjenestenivå. Også helsetjenesten i rusfeltet har heller ikke oppmerksomhet rettet mot seksuell helse. Man snakker om injiseringsskaller, man snakker om problemer koblet til stoffbruk, men det er ikke noe om seksuell helse. Ja, og alle ansatte i rusfeltet har mange tanker om fenomenet. Og når vi snakker med ansatte, så sier alle sammen, menn bytter også sex, og menn selger sex, ikke sant? Og det skjer mellom menn, og ikke bare mellom kvinner og menn. Men når vi snakker om det her, i samtale med ansatte, så endte vi opp med et veldig sterkt kvinneperspektiv.
at man var bekymret for kvinner, og man var bekymret for kvinners relasjon til menn, og man var bekymret for spesielt det man opplevde at det var kvinner som var bekymringsverdige. Altså det ene de sa i rusfeltet jo at alle opplevde og erfarte og antok at det fortsatt var mye salg av sex. Altså sex salg utgjorde en viktig del av rusøkonomien i rusfeltet. Eller i rusmiljøet. Og at kvinner og menn som solgte sex var på nett, altså annonserte på nett. De hadde faste kunder eller jobbet med faste nettverk. Og så opplevde man at det var mer salg av sex innad i rusmiljøet. Og at det var bytte av sex og dop hadde økt. Og at det var mer av det nå enn det var tidligere. Og at det har skjedd en forskyvning fra det som før var gateprostitusjon, ikke sant, der man samlet seg gateprostitusjon, til de andre arenene, og inkludert med salg av sex innad i rusmiljøet. Og da at bytte av sex for dop har økt. Og kanskje det som var gjentagende i samtalen med rusfeltet, var at man fant det veldig vanskelig å snakke om. Altså, man kan snakke med brukerne om det. Og det som gikk igjen for, altså, man var redd for å tråkke over private grenser, man var redd for å virke nysgjerrig og grafsende, man var redd for å bli avvist, og veldig mange fortalte om at alle som har jobbet i rusfeltet vet at man kan bli grovt avvist når man prøver å tilnærme seg. Man kan få en sånn der, ja, du vet ikke hva jeg opplevde i går, jeg ble voldtatt av en kunde, og så vil du ha hjelp, og så får du bare sånn, blir du totalt avvist. Og den der avvisningen og redselen for å på en måte liksom på en måte starte når man ikke kommer nærmere, altså kommer igjennom, eller for å snakke om, ikke sant? Var det veldig mange som snakket om og sa at de følte på. Men kanskje det aller viktigste var at man ikke visste hvordan man skulle håndtere problemet. Altså hvis man, og det tenker jeg jo er veldig interessant, fordi at når man anser det som et problem, og det at det er et problem, forventer, altså det er på en måte krever det. Det skal skje noe, det er intervensjon, det må være løsning, men man skal være handlingsorientert. Og at da blir det mye lettere å på en måte la være å snakke om det, eller ha enda på en måte gå inn i det. For det var som en av informantene som jeg snakket med, sier, ja, men hva skal jeg gjøre med all kunnskapen på vite? Hva skal jeg gjøre med den? Hvor skal jeg bruke den henne? Og tenker jeg, altså diskusjonene vi hadde i ressursgruppa var veldig interessant. For i de diskusjonene så kom det frem at og i ressursgruppa det var brukere fra brukerorganisasjoner, så alle hadde erfaring med bruk av dop eller bruk og salg av sex eller begge deler, ikke sant? Og så snakket vi veldig mye om hvordan tingene var, og det er ikke sånn for å romantisere at altså hvordan tingene var før i tida, ikke sant? Men det ene som kom frem i ressursgruppa var at folk snakket i grunn veldig lite, eller brukerne, så de snakket veldig lite med ansatte i helse- og sosialapparatet, eller altså i tjenestiltakene i rusfeltet om salg av sex. Eller deres erfaring med salg og bytte av sex. Jeg brukte å snakke med de andre kvinnene i miljøet om det, og ellers på prosenter og natthjemmet, men ikke med ansatte i tiltakene, sa de. Jeg har selv jobbet i rusfeltet, som på boinstitusjonen, og jeg tenker at når jeg jobbet der, så var det sånn at man skulle ikke snakke om prostitusjon, man skulle ikke snakke om narkotikabruk, for det tilhørte gatemiljøet, og inne på institusjon skulle man snakke om andre ting, så var ikke det kriminelle ute gatemiljøet i. Men med de tingene så man jo også lokk på folks mulighet til å diskutere erfaringen de hadde med prostitusjon på godt og ondt, eller og koblinger med narkotikasalg. Og en annen ting som gjorde at, som jeg tenkte når jeg jobbet der, at det var interessant når jeg da jobbet på, jeg hadde et oppdrag for prosenter, jeg begynte å jobbe på natthjemmet, og når jeg da så hvor mye disse damene snakket om prostitusjonserfaringene, en viktig del det var for dem å kunne sitte på varmestua eller på natthjemmet og snakke om hvordan de hadde på jobben den dagen. For de sa alltid jeg var på, jeg skal på jobb, jeg har vært på jobb, jeg hadde en fin dag på jobben, jeg hadde en dårlig dag på jobben, det var et helvete på jobben i dag. Sånne ting snakket de om. Og jeg tenker at den muligheten til å kunne snakke om de tingene uten at seg imellom var en veldig viktig sak for dem. En annen ting som gjorde at de ikke ville snakke om, var at de opplevde dobbeltstigma. Altså det man opplever å bli stigmatisert. Altså først man opplever at man er stigmatisert som stoffbruker, at man har liksom brutt med kjønnsnormen, man har brutt med kvinnerollen, man er en fortapt kvinne. Også, og det å på en måte være narkoman i seg selv,
sånn som man sa før i tiden, sa man narkoman, eller var stoffbruker i seg selv stigmatiserende. Og det å da si at man også var, hadde solgt sex, var opplevd det som ekstra belastende. Og, og at mange da velte i å ikke si noe om de tingene i rusfeltet. Eller i, uansett, i helse- og sosialomsorgsapparatet, som man har på sosialkontoret eller NAV, som det i dag heter, eller sånn, man sa ikke noe om det. Og den tredje grunnen til at man også lot være å snakke om det, er offergjøring. At man opplevde at når man snakker om seksualg i rusfeltet, eller at man blir sett på som offer. Man er offer for kyniske kunder, for grisete kunder, for ekle menn, for dette og hint. Og at det også på en måte var en av grunnene til... Ja, altså det var en av de tingene som la lokk på det. Men jeg tenker hvis man går tilbake til 80-tallet på... Altså det kvinnen også snakker om, eller altså det også brukerne snakker om, er jo at når man solgte sex, altså at man hadde økonomisk uavhengighet, man var selvstendig, man var ikke avhengig av en mann i rusfeltet for å få dop, og det å ha altså egen inntekt og kunne på en måte kjøpe dop i sitt ett sted og jobbe et annet sted, var en viktig del av livet deres. Og at det også var i rusfeltet ansett, selv om det var stigma knyttet til sex, så var det også ansett som en sånn status å ha en dame som kunne forsørge en, for eksempel, med dopsalget sitt. Og det som da også er problem med altså det økonomiske, altså det var kvinnefellesskap i rusprostitusjonen, altså gateprostitusjonen, det var kvinnefellesskap. Det var en... Man samarbeidet, man snakket sammen, man passet på hverandre, man hadde hverandre for å snakke om erfaring med sexsalg. Det var mange tiltak som var rettet mot, altså prosenteret var et område, altså alle de prostitusjonstiltakene var på en måte en sånn kvinnerettet fellesskap. Som når de forsvant ut av gateprostitusjon, så ble også det nedlagt. Altså i Bergen hadde de varmestua som ble borte. I Oslo var det natthjem, prosenteret, som på en måte ble borte når de forsvant ut av gateprostitusjon. Og som igjen gjorde at det er kvinnefellesskap. Altså i dag så er det... prostitusjon eller salg og bytte av sex mye mer individualisert, det er stigmatisert, det er liksom mye mer skjult inne i det feltet. Og så snakker vi mye om bytte av sex for dop. Og som en av informantene sa, var at når man bytter sex for dop, ikke sant, så skifter kapitalen. For hvis man selger sex, den som selger sex har noe en kunde vil ha, ikke sant? Altså da er det på en måte den som sitter på kapitalen som den motparten vil ha, eller den andre transaksjonen vil ha. Men når det kommer til salg av, når det byttes med dop og sex, så er det dopet som er kapitalen. Og den som selger sex, som er nødt til å bruke sex som kapital for å få dopet, har på en måte en tap av autonomi i det bildet. En annen ting med bytte av sex er jo på en måte at det blir en privatisering av relasjonen, ikke sant? Det er ikke en sånn, altså salg av sex er, du inngår en avtale, det her er tjenesten du kjøper, sånn skal det være, og sånn skal det være her i prisen. Mens i bytte av sex er det mye mer uklare roller, det er mye mer uklare forhandlingsmuligheter mellom, både når det kommer til bruk av beskyttelse mot seksuelle overførbare infeksjoner, og hva skal på en måte være ytelsen kontra det man får igjen for det man yter. Men tenker jeg også at det som er viktig i diskusjonene med det som er viktig når man snakker om salg og bytte av sex, er å liksom komme bort fra offerperspektivet. Og som de også sa i ressursgruppa, så er det altså, så lenge man har eierskap til det man gjør. Hvis man tenker at å bytte sex er det beste løsningen for meg akkurat her og nå, og så er det greit, og det samme med salg av sex, ikke sant? Eller at det er på en måte altså, det manglende eierskap hvis du er tvunget inn i en relasjon som er problematisk, og at det er der man har... Ja, så man må tenke når det gjelder sånn offerperspektiv i... Man må forlate offerperspektivet i der prostitusjonstenkningen. Altså tenk at folk kan være offer. Du er offer når du har... Hvis du har opplevd en overgrep, hvis du har opplevd vold, ja. Og sånn så er du et offer. Hvis det ikke, så er du på en måte en handlende agent. Altså du er et subjekt som på en måte selv...
definere hva som er best for deg. Og så kan man jo lure på hvorfor i verden skal man snakke om salg og bytte av sex. Og det ene jeg tenker at i rusfeltet, det jeg opplever, mens jeg jobber med rapporten, så også at jeg tenker at det er lite kunnskap om levd liv i rusfeltet. Det er mye behandlingsforskning, det er mye liksom telling og veier om hvor mange som bruker, og så er det lite om hvordan kulturen er i rusmiljøen, og hvordan kulturen påvirkes av både endrende rustrender av ytre forhold, som kriminalisering, som politiaksjoner, som flytting av feltet, og rydding av gata og sentrumsaksjoner. Det er liksom lite sånn her diskusjon. Vi vet veldig lite om hvordan det her er, og hvordan det her skal være. Og det å snakke med, eller hvordan folk som i rusmiljøene erfarer dette, og det å snakke med disse personene om det, med brukerne om det, er på en måte også å få et innsyn, hvis du jobber i et rustiltak, å få et innsyn om hvordan de opplever og erfarer sin hverdag. Det er også viktig å få se at sexsalg og bytte av sex er på en måte en del av rusøkonomien. Ikke sant? Det er en viktig del av rusøkonomien, og det som jeg var inne på før i begynnelsen, at det er både altså både kvinner, menn og kvinner, altså det mennesker av alle kjønn bruker salg og bytte av sex i rusøkonomien. Den inngår, det er en viktig del av rusøkonomien. En tredje grunn til at vi skal snakke om det er jo fordi at den rusrelaterte prostitusjonen, altså om det er kvinner eller om det er alle kjønn, er blant de mest marginaliserte gruppene i prostitusjon. De er ekstremt eksponert for vold, de er ekstremt eksponert for overgrep, og det faktum at begge deler er på en måte en gruppe som, altså både prostitusjon og rus er strafferettslig regulert, og kriminalisering, stigmatisering, og konsekvensene av det, og omkostningene av det, også på en måte rammer disse gruppene i måten måten de opplever, hvordan de blir behandlet av omgivelsene rundt seg, og også påvirker hvordan miljøene innad, eller hvordan relasjonene innad, hva som skjer mellom folk i brukermiljøet. En annen grunn er at det er mye vold i miljøet. Og der vil jeg jo vise til Kristian Mjåland og Ingrid Lundeberg sin rapport fra Nygårdsparken i Bergen etter stengingen av den. Og det er veldig lite gjort på volden, på volden i rusmiljøet. Det er veldig mye gjort på, man har snakket om enten at kvinner er offer for vold i prostitusjon, eller at menn har volden menn imellom i rusmiljøet. Mens den rapporten på en måte viser at det er et veldig voldelig miljø innad, ikke sant? Altså begge parter, alle kjønn er veldig utsatt for vold. Men også da at for eksempel kvinner er når det kommer til hyppighet og grovhet i vold, så er kvinner mer utsatt enn menn. Ja. Og så tenker jeg jo at man skal snakke også om, fordi at det her handler om rusøkonomi, det handler om levd liv, og det handler om alt mulig, og at med hvordan rusfeltet endrer seg gjennom tiden. Ikke sant? Så det, at også med å snakke om salg og bytte av sex, så har man får med seg kulturelle endringer med den nye generasjonen, tenker man nytt, er det nye rustrender, hvordan påvirker det? Altså både salg og bytte av sex og rusmiljøet. Og så tenker jeg også at rusfeltet har et særskilt ansvar for å på en måte ivareta brukernes seksuelle helse. Det er et problem at taushet sementerer skam og stigma, og det sementerer også fordommer i helse- og omsorgsapparatet, altså i tjenestiltakene. Altså, jo mer taus man er, jo vanskeligere er det å snakke om det. Og jo mer vokser fordommene blant ansatte. Det er også viktig å snakke om salg og bytte av sex for å på en måte få frem synliggjøre ressurser og mestring i brukermiljøene eller blant personer som også på en måte kan brukes som en kom til gode i forståelsen av folk som prøver å redusere, få mer kontroll over rusbruket sitt. Og så er det jo selvfølgelig at man skal snakke om seksuelle rettigheter og helse. Det skal inn på programmet.
Og så til slutt vil jeg bare si at rapporten er tilgjengelig på ProSenteret sin webside, hjemmeside. Så bare å logge seg inn der, og så kan man laste ned rapporten og lese. Og målet med rapporten er at det skal være en debatt. Vi ønsker å få reist en debatt i rusfeltet, ja, om seksuell helse og om salg og bytte av sex som en del av rusøkonomien. Takk. I Norge så har tradisjonelt kvinner i rus ikke hatt muligheten til et godt krisesentertilbud. Dette har det blitt en endring på da Stortinget gjorde et vedtak i sommer der nå også alle kvinner i aktiv rus skal sikres et krisesentertilbud i sin kommune. Vi har med oss Camilla Eidsvoll, som er vara fylkesordfører i Viken. Og vi skal høre litt fra henne om dette vedtaket og hva kommunene må gjøre for å få dette på plass. Etter Camilla så tar vi en tur til Oslo, der vi har besøkt Thereses hus, som har holdt på i mange år, og som er nettopp et krisesentertilbud for kvinner som trenger det. Velkommen hit til 4. etasje på Litteraturhuset i Fredrikstad. Mitt navn er Alexander Østgaard, og jeg jobber her på huset. Men med meg her har jeg en kjent SV-politiker fra byen vår, Camilla Eidsvoll. Velkommen. Tusen takk. Du har nylig trett inn i en stilling som fylkesvaraordfører i Viken. Stemmer ikke det? Jo, det stemmer. Jeg er nyvalgt fylkesvaraordfører i Viken. Men det er ikke derfor jeg er her. Jeg har jo flere forskjellige roller som politiker, både her i bystyret og i fylkestinget. Og så er jeg lokallagsleder faktisk i Fredrikstad SV. Men i den rollen her så føler jeg at jeg er mer det hele mennesket. For jeg er faktisk politiker også. Vi er det hele mennesket. Vi er mammaer og pappaer og pårørende. Og vi er engasjerte mennesker innenfor forskjellige områder. Og et av de områdene er blant annet kvinner i rus. Ja, for i dag er jo sendingen om kvinner og vold og rus. Den 3. juni i år så ble det fattet et vedtak på Stortinget og, som omhandlet dette. Kan ikke du fortelle litt om det? Det startet i virkeligheten i 2019, hvor Arbeiderpartiet og Senterpartiet kom med et representantforslag til Stortinget når det gjaldt kvinner og rus og vold. Det er jo, vi har jo krisesentre over hele Norge, og det skal vi ha. Og i de aller fleste tilfeller så er det kvinner som blir utsatt for vold. Selv om vi også har egne avdelinger for menn. Dette er jo et sted hvor kvinner kan søke beskyttelse for den situasjonen de er i. Og da ofte med barn. Mm-hmm. Når det kommer til kvinner i rus og i aktiv rus, så har vi utfordringer. For flere av krisesentrene rett og slett avviser dem. Fordi at den rusen er en problematikk. Derfor ble det fattet et vedtak som tapte faktisk. Altså de vant ikke i 2019 med det vedtaket om at man skulle øke kompetansen og ha et tilbud til kvinner i rus som ble utsatt for vold. Men så har vi hatt rusreformen som nå ble vedtatt også i våres og tidlig på sommeren. Og i den forbindelsen ble det et nytt vedtak som kom fra helsekomiteen om akkurat den samme problematikken. Og denne gangen fikk den flertall. Og det var blant annet fordi Fremskrittspartiet da støttet dette sammen med Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti. Ja, men nå sitter vi jo her da med et vedtak. Det er flott og det er fint. Men hva skal til for at vi kan se dette i praksis? Altså, hva skal til på lokalpolitisk plan? Hvordan skal vi få sett dette i livet? Det er flere veier til Rom. Også med alle vedtak som blir gjort i Stortinget. Det viktigste er jo å få et flertall for det, for da er det jo flertall som har slått fast at dette skal gjøres. Men så er det forskjellige måter å gjøre det på. Blant annet når det kommer til rusreformen, hvor også dette vedtaket er tatt inn i rusreformen. Som var mange forskjellige vedtak i forhold til rus
og mennesker. Da satt de en dato på når det skal gjennomføres. Altså en siste frist. Mm-hmm. Og da det regjeringen, uansett hvilken regjering det som ansvarlig for at den fristen blir overholdt og setter det ut i livet. Og da det jo ofte den økonomiske biten i tillegg til på en måte et notat da, som blir sendt ut som gir beskjed om at dette skal iverksettes. I andre tilfeller så fatter man et vedtak hvor det står at regjeringen ber regjeringen om. Og da det litt opp til når regjeringen gjør det. Men det jo alltid en stor fare for at man putter vedtak i skuffen. Det vet vi jo både på lokalt nivå, fylkesnivå og stortingsnivå. Så da må man passe på å minne dem på hvis den blir liggende for lenge der i bunken. Til at man faktisk da iverksetter det samme vedtaket. Og i dette tilfellet så håper jeg jo at de gjør det fortere enn de kanskje har tenkt på. Fordi at kvinner som i aktiv rus utsettes for mye vold, mye seksuell vold, mye voldtekter. Og det jo en del av på en måte dems måte også å kunne klare å blant annet få penger til den rusen eller det stoffene de trenger for å ruse seg. Her har vi alle et kjempeansvar for å sørge for at disse kvinnene faktisk blir ivaretatt. Ja, for disse kvinnene da på en annen måte avhengige av det som også kan være i voldsutøveren. Altså om det din beskyttelse eller din langer. Ja, altså, jeg tror ingen av oss som på en måte ikke selv har vært der, kan klare å forstå hvordan de kvinnene har det. Jeg har fulgt noen av dem av forskjellige årsaker, og jeg kan ikke forstå hvordan man kan på en måte, for det første, ikke vise den respekten disse kvinnene og mennene i rus fortjener. Det er jo, man kan gjerne si at ja, dette har de valgt selv, så dette får de stå ansvarlig for selv. Men så enkelt ikke livet. Og kvinner i en sånn situasjon benytter jo ofte da av, eller blir utnyttet av, og blir misbrukt da den seksuelle delen for å kunne få stoff. Og så det dette avhengighetsforholdet de ofte får da, enten til partneren eller kjæresten, eller langeren, som på en måte en del av det bildet. Og de utsettes ofte for vold, og den volden kan både være fysisk og ikke minst psykisk. Mm. Etter hva jeg vet, så det per dags dato rundt en fjerdedel av våre 44 krisesentre som har krysset av på ja om hvorvidt de gir opphold til kvinner som som lever med kjent rusproblematikk. Så dette jo et langt lerret å bleke. Og med din politiske erfaring, hvor lang tid vil det ta fra et slikt vedtatt nå da fattet, og til vi ser det i livet? Det jo nesten umulig å si, men det helt klart at SV vil være en pådriver for å få det gjennom så fort som mulig. Det vil ta tid å heve den kompetansen man trenger der ute i kommunen-Norge for å kunne ta imot disse menneskene med den respekten og den hjelpen de trenger. Og så kommer jo ofte krisesentrene litt i et dilemma, hvor kvinner i aktiv rus kan være på en måte at de føler det kan være en trussel mot de andre i disse krisesentrene. Men det vi da ikke må glemme at det aldri kvinnene eller de menneskene som har blitt utsatt for vold som problemet. Det jo den som utøver volden. Så jeg håper jo man kan finne enten man har vernede områder innenfor de bygningsmasse man allerede har, eller på et annet vis kan klare å verne disse kvinnene. Og jeg mer opptatt av å verne de kvinnene som i aktiv rus.
ikke, altså, det vil jo da også selvfølgelig hjelpe den problemstillingen på den andre siden med de andre som på, men vi må ikke glemme at disse kvinnene har et helt annet helhetsbilde enn veldig mange av de andre. Det å være avhengig av en, om det narkotika eller annen form for rus som man avhengig av, traumatisk i seg selv. Og det tror jeg vi aldri liksom klarer å ta helt inn over oss. Vi vet jo, altså både du og jeg vet jo, at vi aller fleste av oss kanskje litt sånn, ja, det deres egen skyld, og her har de kommet selv, og det jo på en måte, de jo langt nede på denne rangstigen som vi ofte snakker om. Det må vi slutte med. Dette medmennesker som deg og meg, og det jo ingen av oss som når vi føder et barn eller får et barn kan vite hvor dette barnet på en måte ender. Og så det mange årsaker til at man ender i situasjoner ingen andre av oss hadde ønsket. Men å vise dem den respekten, gi dem det smilet, og kanskje kjøpe lik, eller å på en måte, annen måte møte dem som vi møter alle andre mennesker, det mener jeg vi bør gjøre i mye større grad. Og det leder meg kanskje inn til det siste spørsmålet mitt. Hva skal vi gjøre da i påvente at denne utbedringen skjer? Jeg tror alle har et ansvar, også kommunene, tenker jeg, når de først har fattet et sånt vedtak i Stortinget, og det nå kjent, så bør jo alle på en måte, disse forskjellige, for det mange forskjellige organisasjoner som ofte står bak disse krisesenterne, men at alle kanskje kan gjøre seg noen tanker og tenke over hvordan kan vi eventuelt løse dette her hvor vi er. Og så vil jeg jo oppfordre folk til å se på både Thereses hus i Oslo og Babettes i Trondheim for eksempel. For det jo noen som har på en måte pløyet litt vei. Og ikke minst, uavhengig om vi går mot jul eller om vi ute i mars eller midt i juni, så håper jeg jo at vi snart kan på en måte se på mennesker som mennesker. Alle vi mennesker på denne jord født med nøyaktig den samme verdien. Uavhengig av hvordan vi forvalter vårt liv, så har vi den verdien. Og det mitt store juleønske, at vi faktisk begynner å tenke over hva det vil si. Takk, Camilla. Takk skal du ha. Hei og velkommen til Thereses hus, en lavterskel akuttovernatting for kvinner som ruser seg i Oslo. Thereses hus har også krisesentermandat for kvinner som ruser seg og som utsatt for vold og trenger beskyttelse. Det kan ha forskjellige grunner til hvorfor kvinner hos oss ikke kan benytte seg av plass på det ordinære krisesenteret når de utsatt for vold. Herunder blant annet at det oppholder seg barn på vanlig krisesenter, men også at kvinner som ruser seg trenger ansatte som kan mye om rus og mye om vold, og som kan hjelpe dem med utfordringer knyttet til begge deler. Situasjonen til kvinnen på Thereses hus veldig kompleks, og det derfor viktig for oss å samarbeide med andre instanser rundt kvinnen i hjelpeapparatet. Det vil si politiet, NAV, bydelen, fastlege og så videre. Vi jobber selvfølgelig også mye med advokater med tanke på rettssak etter de har voldsutsatt. Men hvordan jobber vi spesielt rundt kvinner som voldsutsatt og som ruser seg? Alle kvinner som kommer til Thereses hus oppgir at de har blitt utsatt for vold i løpet av livet, og ca. 50% har blitt utsatt for vold den siste uken før de kom til Thereses hus. Og så oppgir også 80% av de kvinnene at de aldri har blitt spurt om vold før de kom til Thereses hus. Og for oss var det ganske overraskende og veldig bekymringsfullt at vi i hjelpeapparatet ikke klarer å fange opp at noen voldsutsatt. Og hvis vi ikke finner ut om noen utsatt for vold, så kan ikke de få den hjelpen de har behov for og krav på. Så vi tenker faktisk at det viktigste arbeidet vi gjør å tørre å spørre om vold, tørre å snakke om vold, ta det på alvor, og snakke med kvinnen om at det ikke greit, og at de ikke må la deg behandle sånn. Vi må formidle
at hun er sterk nok til å dra fra voldsutøveren, til å leve livet sitt alene, og at det finnes muligheter, men ikke minst at hun er verdt det. For kvinner som ruser seg bærer ofte mye skam og skyld, og det er mange som ikke tror de har vært noe. Og kvinnene har hørt mange ganger fra andre at det er deres egen feil at de har blitt utsatt for vold, eller blir utsatt for vold, fordi de ruser seg og er en del av det aktive rusmiljøet. Og alle de tingene bidrar til at kvinner føler at de ikke har fortjent noe bedre, eller at det ikke er noe hjelp å få, og kanskje også at de ikke fortjener hjelp for å komme seg ut av en voldelig relasjon. Og da har jo de kvinnene egentlig ikke noen reell sjanse til å komme seg vekk fra en voldsutøver, eller havne i en voldelig relasjon igjen på nytt. Derfor må vi i hjelpeapparatet tørre å spørre om vold, tørre å høre hva de har å si til oss, snakke om det og bidra til at kvinnene får en reell sjanse til å komme seg vekk fra voldelige relasjoner. Så vi spurte kvinnene om hva de har behov for etter de har blitt utsatt for vold. Og i den undersøkelsen fra 2018 svarte 90% av kvinnene at de trengte et trygt sted å være og personale som har kunnskap om vold og rus. Det var veldig viktig for kvinnen å få psykoedukasjon, få mer informasjon om reaksjoner etter voldshendelse, fordi mange opplever traumareaksjoner og føler skyld og skam og føler at de blir gal. Så det hjelper kvinnen hos oss mye å forstå sine reaksjoner og få bekreftet at dette er normale reaksjoner, og det er mange som opplever det. Men også her igjen, hvis vi ikke snakker med kvinnen om vold og tematiserer det, så får vi ikke den samtalen om normale reaksjoner og får ikke hjulpet kvinnen med å forstå seg selv og sine reaksjoner og følelser. Og helt til slutt skal vi si litt om våre metoder som vi har utviklet sammen med kvinnene, og de tingene som er viktige for oss. Kvinnene sier til oss at de opplever økt behov for å ruse seg når de har blitt utsatt for vold, for å dempe sine reaksjoner. Og da kan det hjelpe å få medisiner på plass, for de rusmidler som kan subsidieres, for eksempel buprenorfin. Samarbeider vi med LAR, lavterskelsubsidiasjon eller FACT-team i bydelene. Men så er jo kvinnen hos oss i aktiv rus, og det finnes jo ikke substitusjonsmuligheter for alle rusmidler. Så vi må være klar over at rusen kommer alltid først, og at hun kanskje må oppsøke utrygge steder for å skaffe rusmidler. Det vil si det åpne rusmiljøet. Det kan også bety at hun må oppsøke voldsutøveren, som kanskje står for inntektene til, for å skaffe rusmidler, har økonomi til det og har connection til det. Det kan være voldsutøveren som forsørger henne med rusmidler. Så vår spørsmål har det vært, hvordan kan vi gjøre det tryggest mulig for kvinnen å være i kontakt med voldsutøveren eller rusmiljøet? Og da har vi laget noen metoder som vi kaller kodeord. Det er da at hvis hun sender en melding til oss med et kodeord som vi har laget på forhånd, så kan vi kontakte politiet og sende de til et sted som vi har avtalt på forhånd, som for eksempel er hans leilighet. Eller vi avtaler et tidspunkt hvor vi ringer kvinnen og sier fra at hun må komme til en avtale som er veldig viktig, sånn at hun kan komme seg ut av en potensiell farlig situasjon. Ja, det var bare noen få ting som vi gjør på Thereses hus. Jeg håper dere blir inspirert, og hvis dere lurer på noe, så kan dere kontakte oss gjerne. I en sending om rus i et kvinneperspektiv, så tenker vi det helt naturlig at vi også nevner vold. Dere skal nå først få se en film om det nasjonale kompetanseutviklingsprogrammet Rus og vold, og deretter så skal vi få se Corus Øst sin modul inn i dette kompetanseprogrammet, der VR-teknologi tas i bruk i opplæring av ansatte i tjenestene. Bistand til politiet, kvinner, ansatte, mentor og lege, det er en
Årlig anmeldes om lag 35 000 voldssaker I Norge. Mellom 25 og 50% av voldsepisodene relatert til bruk av rus, fortrinnsvis alkohol. Nå har helsedirektoratet satt I gang et nasjonalt prosjekt som skal øke fokuset på samtidig behandling av rus og voldsproblemer. Mørketallene store. I 2018 viste tall fra Statistisk sentralbyrå at 250 000 var utsatt for vold eller trusler om vold. Anslag viser at omtrent 150 000 kan være utsatt for vold I nære relasjoner. Det I overkant av 35 000 årsverk I rus- og psykiske helsetjenester I Norge. Disse møter daglig personer som kan ha traumaerfaringer, som utsettes for vold eller utsetter andre for vold. Alle KORUS og RVTS har fått I oppdrag fra Helsedirektoratet å utarbeide og implementere kunnskapsmoduler på tema rus og vold. Denne filmen en del av det nasjonale rus- og voldprosjektet. Alle brukere og pasienter som utøver vold skal få utredning og behandling for dette samtidig og integrert som de mottar behandling for rus og psykiske lidelser. Dette skal tilbys både I kommune og I spesialisthelsetjeneste. KORUS har laget en VR-basert simulering. VR-filmen viser en behandler I samtale med en pasient hvor rus og vold blir tematisert. VR-filmen satt inn I et pedagogisk rammeverk. Før du ser filmen, går en gruppe av ansatte sammen I en prebrief. Her gis forberedende samtaler og undervisning på tema integrert behandling av rus og vold. Og etter filmen går man tilbake I en debrief, hvor man reflekterer over det man opplevde I filmen og egne erfaringer på tema. VR-teknologi, det står for virtuell virkelighet. Og det handler om, det å ta I bruk ulike typer briller for å lære raskere primært. VR-basert simulering tufta på modellen fra medisinsk simulering. Den består av tre hovedfaser, som briefing, gjennomføring og debrief. De fasen det som skaper innholdet I det vi kaller for VR-basert simulering. Så ved å ta på deg VR-briller, så kan du havne I en situasjon, og hjernen din vil oppfatte dette som at du I en ekte fysisk situasjon. Da har du 100% det vi kaller akademisk læringstid. Du har ingen forstyrrelser. Du inne I en situasjon som du oppfatter helt som ekte. Det at den kjenner at den I rommet, at den en deltaker I rommet, gjør jo at altså du bruker alle sansen. Du liksom både ser, du hører, og du kjenner stemningen, du ser jo kroppsspråket, liksom du ser avstanden. Undersøkelser, studier og forskning viser at læringseffekten I VR mye høyere enn for eksempel om du leser eller ser film eller hører noen snakke om det. For vår del så det sånn at vi ikke ser på VR-basert simulering som erstatning for medisinsk simulering. Tvert imot tenker vi at det et supplement. Ja, med en vanlig film så jo den fysiske distansen der, den jo helt reell. Men med VR så føler vi jo at vi inne I rommet. At vi deltaker. Og bruke det en opplæringssituasjon sånn som vi gjorde nå, med, og der vi da reflekterer etterpå, jo vi går jo inn I enhver situasjon med andre mennesker med den ballasten vi har, altså hva vi har I bagasjen, hva vi har av erfaringer og opplevelser fra før, det vil bestandig prege oss da. Selv om vi da ser det samme filmen, så det jo, vi tolker det jo på vår måte, med utifra våre erfaringer. Derfor så vil det komme så mange forskjellige innspill da, når vi sitter rundt etterpå og reflekterer over filmen. De hadde to forskjellige agendaer, disse to, til å begynne med. Han hadde jo sin greie, men hun hadde jo sitt tema klart, og da ble det litt krasj.
For det, jeg ble ganske sånn imponert at hun fortsatte med sin agenda til tross for at han hadde den uroen, og jeg var veldig usikker på hvor mye gikk inn av hennes agenda inn i han. Han var jo tydeligvis der av ufrivillig grunn, skulle jeg si, litt i etterkant av det som hadde skjedd. Så det er vanskelig å vite, da, for det kan hende at Tom hadde snakket om det, hva er det du egentlig ønsker, men det virket ikke som det var helt opp på bordet, da. Om det var noen endring han faktisk tenkte eller hadde behov for å jobbe med. Jeg er usikker på noe, altså, om det var tida for akkurat å ta de settingene der akkurat nå. Nei. Og han klarte jo ikke å sitte helt rolig. Han satt seg jo når hun sa det, men han var jo oppatt. Og da bemerket det jo ikke. Så det er jo liksom balansegang sånn. Kanskje han faktisk regulerer seg selv ved å bevege seg. Dagen i dag har vist meg og oss at dette her er noe å ta med seg i både kompetanseheving, kompetansebevaring, fagutvikling. Med å se denne snutten med film hvor alle så det samme, så er det noe med å reflektere rundt det samme, selv om man har en ulik erfaring selv, eller tenker ulikt, sånn at i stedet for å bli fortalt noe, så er du i det på en helt spesiell måte, og da får det en mye større dynamikk og kraft, også fordi at den var veldig gjenkjennbar. Fantastisk måte å kunne drive fagutvikling og kompetanseheving på. Vi ser jo at VR og AR blir brukt på tvers nå i mange bransjer, innen opplæring primært, med stor suksess. Men det skal også sies at det er et enormt bruksområde for disse VR-løsningene. Man kan bruke en rekke forskjellige virkemidler for å skape da løsninger som gjør at vi trener, lærer, samhandler enda bedre enn vi gjør i dag. Vi har jo gjennom denne sendingen fått påfyll av kunnskap og sett praksisnære eksempler gjennom både foredrag og reportasjer. Og hva passer vel ikke da bedre enn å ta en liten panelsamtale? Og med meg har jeg Vibeke Ånerød, Heidi Hansen og deg, Astrid Renland, som også hadde innlegg innledningsvis. Jeg tenkte vi kunne dra litt i de trådene gjennom det vi har sett i dag. Og noe av det siste vi så var jo en reportasje fra Thereses hus. Vi hørte også Camilla snakke om at Stortinget har gjort et vedtak der nå alle kvinner har krav på en plass på et krisesenter, selv om de er i aktiv rus da, i kommunen sin. Og ikke bare det, men det er jo også et krav nå om at det skal være kompetanse på rus og vold blant de ansatte. Og du, Vibeke, du har jo skrevet en rapport. Du fikk jo i oppdrag å se på 5 krisesentre i tidligere Østfold. Hva de har gjort og hvordan de har løst oppgaven. Kanskje du kunne sagt litt om hva slags erfaringer du sitter på? Det kan jeg gjøre. Jeg ble jo spurt om å undersøke forholdene da, på de 5 krisesentrene, pluss noen andre steder i landet. Det er jo tilbake i 2014. Mm. Og på det tidspunktet så hadde ingen av krisesentrene i Østfold noe tilbud til kvinner i aktiv rus. Det som på en måte utpekte seg, det var at det var hyppig bruk av utne camping. Og så må jeg på en måte understreke at det er ikke noe kritikk av eieren på utne camping, men av praksisen i kommunene. Har det jo faktisk skjedd en del, som er liksom morsomt når jeg ble spurt om å delta her da, og tok en ny ringerunde rundt. For i Østfold er det 5 krisesentre, og ved et av krisesentrene nå så er det et skjermet botilbud som kan brukes av flere grupper som trenger det, da, men blant annet kvinner i aktiv rus. Og i Moss har fått på plass et tilbud. I Sarpsborg så bruker de mannsavdelingen når det ikke er menn der, til kvinner i aktiv rus. Og hvis det er menn der, så har de endret praksisen nå til å bruke et hotell i stedet for de campinghyttene. Da. Så det er en bedring, med andre ord, Rebekke? Ja, og i Fredrikstad så er det jo nå beslutt,
flytta, at det skal bygges en skjermenhet. Sånn at det, jeg tenker at det har skjedd faktisk veldig mye positivt på de 6 årene. Har du noen tanker om hva som må til av vilje, innsats for at kommunene skal kunne løse en oppgave? Jeg tror vel kanskje, uten at jeg skal påbrope meg å være noe ekspert, da, men jeg tror noe handler om kompetanse. Men der er det også veldig mye positivt på gang. På Bufdir sine sider, da, som har sånn oversikt over alle krisesentrene, så er det jo 44 krisesenter i landet. Og ved 29 av de, så har de kompetanse på psykisk helse og rus. Så det er jo ganske bra. Ja, det er jo ikke dårlig det hele tatt, faktisk. Nei. Selv om vi har forbedringspotensial ennå. Ja, og 68%, tror jeg det var, 67-68% har høyskoleutdanning. Sånn at man må jo også huske på hva krisesenterbevegelsen var, ikke sant? Som var frivillige. Og der begynner det jo nå å bli en sånn generasjonsskifte. Og man skal jo heller ikke undervurdere hva realkompetanse har å si, da. Men jeg, fra mitt ståsted i hvert fall, så tenker jeg at det er veldig mye positivt som skjer rundt på krisesentrene for kvinner i aktiv rus. Det er godt å høre, Vibeke. Jeg beit meg også litt merke i det som Kari Lossius snakket om, med dette med hvordan vi ikke prioriterer kvinneperspektivet i rusfeltet. Hun nevnte jo at for mange år siden så var vi litt på gang. Vi fikk en stortingsmelding hvor det ble sagt at nå skal kvinneperspektivet prioriteres, og så ser vi at egentlig ingenting skjer. Det er lite forskning på feltet, og hva tenker dere er grunnen til det? Er det vi kvinner selv som må stå sammen og kjempe denne kampen, at vi ikke har gjort det nok, eller er det... Ja, hvorfor blir ikke kvinnehelse prioritert i rusfeltet? Jeg tenker jo at kvinner lider under sånn minoritetsproblematikk. Altså fordi at kvinner er i fåtall. All forskning viser at det er 30% kvinner som er initierende brukere, det er 30% kvinner som er brukere av tiltak, det er mellom 20-30% kvinner som bruker rusfelt i Oslo sine tiltak, og at det er sånn minoritetsproblematikk, ikke sant? Og man har paralleller til kriminalomsorgen, der også kvinner, altså kvinner er i mindretall, derfor får de dårligere tilbud enn menn, og det er mindre oppmerksomhet på rettet mot kvinner, fordi at man er i mindretall. Og også i rusfeltet, så tenker jeg, eller at det blir at kvinner, at det blir, altså man blir ikke bare minoritet, men etter hvert så blir man en marginalisert minoritet. Fordi at man snakker om kvinner som noe som, altså man bruker begrepet kvinneretter, kvinnespesifikk behandling versus vanlig behandling. Vanlig behandling betyr da at det er menn som er på en måte mann for behandlingen. Og at hvis man kanskje begynner å snakke om behovet for kjønnsmangfold i rusbehandling, som også vil inkludere både kvinner og skjeve LHBT-befolkninger, og menn, ikke sant, så vil man jo kanskje ha et mer sånn utvidet bilde i stedet for å på en måte lage det som det ene var andre, så det andre er kvinnespesifikk. Og så ville det vel kanskje handlet, sånn som det er i dag, litt om økonomi også, for skulle man hatt egne steder bare for kvinner, så måtte man på en måte hatt litt dobbelt opp, og da hadde det jo kostet også mer penger. Men du er inne på en veldig spennende tanke, synes jeg, om å ha litt mer sånn kjønnsneutral perspektiv på, og mer individuell kanskje rettet mot den enkelte kvinne, da. Ja, eller tenke kjønnsmangfold. Men, og det var jo en av de tingene med når man hadde den gruppa, altså det som kom inn under rusrelaterte prostitusjon, at det var masse tiltak som var bygd opp rundt den, som ble kvinnespesifikk. Altså i Bergen hadde en varmestua som var rettet mot kvinner, i Oslo var det prosenter, var et område for dem, det var natthjemme, og når etterhvert som... Altså også usynliggjøring av salg og bytte av sex i rusmiljøet, så har man bygd ned de tiltakene og tilbudene, ikke sant, som også da har på en måte berørt kvinner. Og så er det jo litt interessant også med de tilbudene du nevner, fordi at det er jo også tilbud på utsida av det ordinære. Ja. Det er jo ikke det ordinære helsevesenet som på en måte tar den oppgaven, da. Ja. Og kanskje burde det vært sånn. Ja.
Janne var jo inne på det, på, ja. Altså med behovet for altså prosenteret. Hun ville ha et nattherberg, hun ville ha de her tingene som er for kvinner. Ja. Ja. Ja, og så tror jeg man redd for at det skal da ta vekk fokuset fra da, da man tenker at menn også ikke har det bra i miljøene. Da. Og at det man redd for at det da blir satt opp mot hverandre. Og så, og kanskje da ved å ikke ha en forståelse eller ikke på en måte ha den kompetansen til å liksom ville vite og forstå hvem de kvinnene er, ikke sant? Hvem er kvinnene i rusmiljøet da? Hva er det de har, hva lever de med, ikke sant? Og liksom sånne ting. Og når vi da, hvis vi enda da ikke skjønner at det da på en måte kvinner lever i et mannsdominerende miljø og med mange sårbarheter og ting med seg allerede kanskje fra barn, ikke sant? Så da er det jo å ikke forstå at vi trenger kanskje å ta noen mer hensyn da, og ha litt mer rettet fokus inn mot kvinnene, så nei, da blir det vanskelig da. Jeg har lyst til å trekke litt i den tråden din, du nevner kunnskap, og det er jo selvfølgelig kjempeviktig og relevant for at vi også skal klare å lære oss til å hjelpe disse kvinnene. Jeg må jo si jeg blir veldig overrasket når jeg ser fra Thereses hus at 80% av kvinnene som kommer dit opplever å ikke ha blitt spurt om vold før innleggelse. Og i din rapport også, Astrid, så nevnes det vel også at kvinnene opplever at de ikke snakker med de ansatte om det som er vanskelig, skammen, prostitusjon, rusmiddelinntaket. Vi ser jo egentlig på lavterskelfeltet, vi sliter jo bare med å snakke med folk om overdoseproblematikk. Og jeg tenker, hvordan skal vi løfte, hvordan skal vi få ansatte til å gå inn og gjøre den jobben? Det er jo, å lytte til mennesker er jo kanskje det viktigste vi kan gjøre, snakke med de som har skoene på. Ja, og jeg tenker at det er viktig, du sa det, snakke med, ja. At det er for mye rusfeltet. Man snakker veldig mye om, ikke sant? Man snakker om kvinners utsatthet. For, altså, rusfeltet bekymrer seg veldig mye for kvinner, og fordi at de bekymrer seg veldig mye for kvinner, så tror alle at det skjer veldig, at det er veldig mye oppmerksomhet rettet mot kvinner, fordi at det er et tema som bekymrer veldig mange. Mens i praksis så skjer det ingenting. Men jeg tenker jo at altså, nøkkelen inn i det her er jo å snakke med. Og kanskje ikke spørre, har du vært utsatt for vold? Selger du sex? Eller så, men hvordan opplever dere rusmiljøet? Er det mye vold? Hvem er voldelig? Hvordan er liksom trendene i rusmiljøet? Hva er årsaken til at det er mye vold i rusmiljøet? Altså, hvorfor er det sånn? Og snakk rundt i stedet for, hvorfor klarer ikke du å forlate den typen som slår deg? Men snakke rundt om ting for å på en måte ha en sånn, altså få med det, altså både lage klima som gjør at det blir synlig for brukerne, eller at brukerne altså får følelsen at dette er noe man kan ta opp hvis man har lyst til å snakke om det. Så hvis det en har opplevd vold eller overgrep, eller tenker at ja, dette er en plass jeg kan gå, og jeg kan be om å få snakke med en ny personale fordi at jeg har lyst til å snakke om det. Og det er jo hvis man snakker mer med rusmiljøet, altså brukerne inne på en institusjon, eller folk i rusmiljøet, om hvordan de opplever tingene selv, så vil jo det også på en måte bli noe som skaper en plattform for en bedre dialog mellom ansatte og brukere. Og så tror jeg også at tausheten skremmer ansatte. Fordi at fordommene blir større. Hvis man ikke snakker om ting, så blir fordommene større. Det blir mye vanskeligere. Det er mye, ja, altså stigma går av, altså både stigma og fordommer blir liksom sementert av taushet. Ja. Og så tenker jeg man er redd for å åpne noe som man ikke kan være til stede og kanskje være med å hive igjen da, og ikke vite hvor man skal henvise de, og at man liksom da har en sånn tanke om at det er veldig vondt, men det er vel det at det allerede så befinner, det som er vondt er jo allerede der. Og man har jo da funnet ut at kvinner ønsker jo å bli spurt. Man ønsker at folk skal være litt, liksom litt undrende og litt sånn, ja, også da samtidig bare sånn, være ærlig på at dette vet ikke jeg så mye om, men jeg må bare, kan jeg bare spørre deg liksom, hvordan er din hverdag? Ikke sant? Og det er jo noe med å bry seg, ikke sant? Og, ja. Vær så god, Vibeke. I hvert fall i forhold til den rapporten jeg gjorde, så hadde jeg jo en spørreundersøkelse på nettopp det. Da. Og, men det som ble rapportert om tilbake der, da, var jo at det er så skambelagt, at man også kan oppleve at det er veldig vanskelig da, å sette ord på det. Som kanskje igjen gjør da,
at de som satt til å hjelpe, kanskje ikke på en måte opplever å få noe svar, eller opplever en type avvisning, eller at det blir at det liksom hele tematikken så skambelagt at det liksom vanskelig å finne gode veier inn og på å si angripe det på da. Og så tenkte jeg på en ting du sa i stad, for det høres nesten ut, for jeg ikke så godt kjent i rusfeltet, men det høres nesten ut som det sånn helt gammeldags kjønnsrollemønster, at de liksom enda mer manns- og kvinnedominert enn resten av samfunnet da, ut fra det du sa i stad, Heidi. Ja, man lever jo gjerne i en liksom i en annen verden da, på en måte, eller hva skal man si, liksom på en måte, som veldig sånn ugjenkjennbar for folk flest da. Ja. Og det er jo liksom, man må jo liksom tåle at man liksom har, ja, man blir trua og man blir behandlet likt som man ellers blir i miljøet, og er veldig sånn der, hei, hore, kom hit da, ikke sant? Det er veldig sånn der, det er hverdagslig da, og det er ikke noe man ser på som liksom. Og da må man liksom også ta på seg noen roller da. Hvem vil man være i dette miljøet, ikke sant? Og hvordan ønsker man å bli behandlet? Det er jo, og da er det ikke noe sånn at jeg er kvinne, så jeg skal liksom da. Vi må liksom tåle det som er. Og sånn er det jo innad blant jentene også, ikke sant? Det er jo ganske sånn hardt miljø, at vi må regne med at vi kan ikke sutre over. Nei, står du regnet, så må du regne med å bli våt. Det er mentaliteten, liksom. Det er, dette må vi tåle da. Hva tenker du, Astrid? Men jeg har lyst til å spørre deg, Heide, for jeg tenker at altså, det er jo mye vold mellom kvinner, og kvinner utøver vold mot menn, ikke sant? Altså, det er jo et veldig voldelig miljø, og den er jo ikke bare sånn der, den går jo ikke bare en vei, den går jo alle veiene. Så jeg tenker også når man snakker om at det her, altså når man snakker om rusfelt, så kan man liksom få inntrykk av at man er tilbake til 50-60-tallet, ikke sant, i sånne der kjønnsroller og forståelse, ikke sant. Men jeg tenker at det skjer jo noe der også, så det blir jo også kanskje litt hvordan vi snakker, altså vi som ikke er i rusmiljøet, også snakker om rusmiljøet og de bildene vi lager av, som også på en måte lager ramme for hvordan folk skal kunne, altså brukere skal snakke om situasjonen sin, ikke sant? De sier det vi forventer å høre. Og Kari var inne på det da, ikke sant? Allerede fra mange kvinner er unge da, små, så har man allerede da hatt en rolle da, ikke sant? Man har alltid følt seg litt annerledes, man har kanskje vært en guttejenta, ikke sant? Det har vært sånne ting man liksom ellers ikke har følt at man har vært på nett med de andre, ikke sant? Konflikter med veninner, ikke sant? Klart, liksom, det er alltid noe sånn greier da, og da sier jo seg selv at man går jo videre i livet med det. Med litt den der samme atferden og holdningene og liksom litt sånn imagen da. Dette temaet her, det kunne vi ha snakket om i evigheter. Det er så mye vi kunne tatt opp i forhold til holdninger. Er tilbudene våre lavterskel nok? Hvordan gi de ansatte de verktøyene de trenger for å komme seg ut og virkelig ta disse kvinnene på alvor? Men det har vi ikke tid til nå. Sendingen vår går mot slutten. Jeg vil takke dere som har vært med og bidratt med kunnskap og erfaringer. Jeg vil takke alle dere som har sett på, men før vi avslutter helt, så har vi lyst til å gi dere en lite oppløft. Vi har fått med oss musiker Levi Bergerud og Konrad Lunde, som spiller en låt for oss. Takk for oss. Thank you.